stille ut her. Tusen takk for det, for at jeg fikk komme. Det setter jeg veldig pris på. Og jeg er veldig fornøyd med hvordan utstillingen ble i det her rommet. Det er veldig vakkert rom, og det passer, jeg kjenner at det passer veldig godt til det uttrykket jeg har. Med tregulvet og lyset og sånt. Jeg jobber ganske minimalistisk og sparsommelig. Jeg har bare to farver som har blitt hvitt og grått på grunn av at jeg anvender sparkel som material. Det er helt vanlig byggsparkel. Finsparkel er hvitt, og gråsparkel er grått. Så legger jeg inn, jeg lager liksom en kasse, kan man si. Jeg rammer en kasse som er 6 mm dyp sarg. Der jeg legger ned sparkel i, og da har jeg noen få enkle metoder eller grepp som jeg anvender for å få ned sparklet, presse det ut, så at det utfolder seg eller former seg